Ja, vinteren over for alvor. Det hørte vi når vi snakket med Dag-Erik Kokkin i stad. Det flere som har avsluttet sesongen sin. Futsal-folket har gjort det, og Gjermund Udneseth gratulerer med en fin femteplass i serien. Jo, takk for det. Da vi snakket sammen siste uke, så satt vi vel i hvert fall undertegnede og pratet om faren for nedrykk. Og så viste at dere ble det beste lokale laget. Hvordan føles det? Nei, selvfølgelig, det føles enormt godt. Vi visste før helgen at vi måtte prestere, og da det veldig befriende og godt å se at vi virkelig spiller opp mot beste og tar hjem de poengene vi trenger. Mm. Så alt i alt, helgen var veldig bra for vår del, og vi kunne faktisk fort ha stikket av med 9 poeng også, hvis vi hadde vært litt mer heldige mot Horten. Mm. Første kampen mot Horten, dere kom i overtall når det alt mål en par ganger der, men det rakna på slutten. Hva var det som gjorde det? Nei, altså vi kom jo under 2-1 midtveien, så vi klarte å snu tilbake til 3-2, og lede vel 3-2 til det gjenstår 5 minutter, tror jeg. Vi blir dessverre litt passive, og står ikke godt nok opp i presset som avtalt, og man kan ikke slippe Horten nære mål. De har flere gode skyttere, så veldig ærgerlig at vi ikke fikk med oss poeng i den kampen, men det ga jo enda mer motivasjon til å ta Holmlia på kvelden. Og det gjorde vi jo også med 8-3-seier. Mm. Du fikk lov til å skryte veldig av Petter Lindstad i forrige uke. Han ble kåret til årets spiller i serien av de andre spillerne. Du skal få lov til å si noen ord om Petter i dag også. Ja, det er egentlig bare å ta av hatten for det Petter har prestert i år. Det har rett og slett vært helt fantastisk. Han har stort sett vært med på alle kamper vi har spilt. Det er vel, jeg tror han har muligens stått over 2 kamper, hvis jeg husker rett, og avsluttet da med å ha 26 mål på baken og være sterkt delaktig i at vi kommer på femteplass og berger plassen. Så han har hatt en veldig god sesong. Jeg må få berømme alle sammen, egentlig. Det er en ganske stor prestasjon av oss, føler jeg, det vi har klart å gjort i år, og vi skal ta med oss det videre fram til neste år. I 2 år så har liksom målet vært å overleve i serien. Føler du at det er tid å ta steget videre? Man føler jo alltid at man har forbedringspotensial, og man vil jo alltid gjøre det bedre enn fjoråret. Så femteplass, selvfølgelig. Vi er altså kjempegodt fornøyd. Det er jo ingen tvil om det. Nå er det, skal det sies, selvfølgelig, det er jo bare 1 poeng ned til Holmlia, men det er som det var i år, en tett og jevn serie. Alle slo alle. Hvis vi bare klarer å bli litt mer stabile og dra i land de tette og jevne kamper som vi var litt uheldige med i år, så kan det fort bli enda farligere neste år, men jeg har ikke lyst enda til å gå ut og med noe bestemt målsetning før vi har satt oss ned og analysert sesongen i år, og så får vi ta det nærmere høsten og vinteren igjen. Har Kongsvinger Futsal en stor fordel av at det er en ung gjeng som stadig er i utvikling? Ja, jeg vil si det. Vi er jo fortsatt, vi har vel en gjennomsnittsalder rundt en, ja, hvis ikke muligens 23-24 år, tror jeg. Det er ikke så mange av elitserielagene som har det. Og jeg tror det bare er positivt. Det er jo selvfølgelig negative sider ved det også, med tanke på erfaring og diverse sånne ting. Men nå har vi deltatt i elitserien 2 år, og bygget oss litt erfaring der. Og samtidig som at vi er unge, og vi har jo fortsatt forhåpentligvis et potensiale, så jeg vil si det er en fordel for oss. Nå klatret dere 3 plasser opp på tabellen fra forrige sesong til denne. Kan vi forvente det samme neste år?
hvis vi kommer på topp 5 neste år, så vi nok veldig godt fornøyd med det også. Altså, men som sagt, jeg sier vi kan bli farlige vi også. Vi må bare få orden på det defensive og stabiliteten. Vi skårer massevis av mål. Vi vel nest mest skårende lag i Eliteserien. Så orden både defensive og stabilitet, så kan ting bli veldig, veldig bra. Skal takke for praten, Gjermund Udneset, og så får vi ønske dere lykke til når dere går løs på en ny sesong om noen måneder. Takk for det.